Jeg må lukke opp døren. Det er noe som banker på. Sissi? Du! Men nå kommer døren for sent igjen. Jeg driver. Sett døren ned. Ja. Ja, ettersom jeg ser her, så må jeg ut og kopiere. Men dere får ta og så lese og gjøre oppgavene så lenge, så prøver jeg ikke å drepe hverandre før jeg kommer tilbake. Ja, det er 110 sider. Jeg orker ikke. Ja, men hva er det som skjer? Ja, det er det du må våne med. Hva faen er det du ler? Faen, ass, jeg må bytte solbriller. Ja. Sjekk av! Det har gått over 2 timer siden. Dritt da! Vent da på faen. Slutt! Sjekk på siden. Faen. 20 pluss Marius, er det ikke sant? Jævla patetisk! Jeg må få tilbake noe her. Se på jævla patetisk! Hva faen? Hva faen? Deprimert, stegge, patetiske, jævla steg, tri. Faen, ass, jeg hater Marius. Ja, han sa det, ass. Bli med, mann! Deilig. Hva faen, ass? Faen, Ken! Din jævel! Ken Henrik, hvor faen var du henne? Jeg tømmer ut tanken. Standard. Ben! Hei, blir du ut, eller? Nei, jeg orker, ass. Sånn da, kom igjen! Chill. Kom igjen! Nei, stikk taper. Jeg går hjem. Jeg har vært så trist og leit. Hva skjedde? Du dumpa meg på direkten. Ja, vi går, Andreas. Jeg er med meg. Vi går, Andreas. Nei, vi må bort til klasserommet! Ja! Nå må vi gå inn i klasserommet her. Hva faen ble det til tyg? Å nei! Å nei, det er ruset! Vi må gå herfra! Kom igjen, vi går over! Ja, jeg vil bare takke deg til tyg for det hele seg selv. Jeg får meg 2 timer skolefri. Shit, gud. Ja, men går. Ja, men faen, ass. Det er jævlig skolefri. Skal du gå og plage Rebas? Ja, Rebas. Jeg vinner om! Men det er ikke sånn. Det er lovlig, da. Fuck det. Jeg møter det, ass. Ja, sant. Å, hei, sånn. Faen, heismusikken, da. Du ser for mye film. Fuck det, da.
Jag kör han upp i här. Nu får jag upp. Jag är upp. Nu. Sluta. She's a freak, she's up clubbing every night of the weekend. All around town is the same old sound. Spread that fever, let us all get down. This young girl, she's a freak, she's up clubbing every night of the weekend. All around town is the same old sound. Spread that fever, let us all get down. This young girl, she's a freak, she's up clubbing every night of the weekend. I see your dirty face, hide behind your collar. What is done in vain? Truth is hard to swallow, so you pray to God to justify the way you live a lie, live a lie, live a lie. And you take your time, and you do the